kommunikasjon om smerte er en utfordring. Og for å hjelpe både pasienten og fysioterapeuten, eller psykologen, eller legen, eller hvem det nå skulle være som jobber med smerte, så har jeg utviklet tre forskjellige postere. Den ene ser du rett bak her, den heter fysisk aktivitet som smertemodulering. Og her nede så heter denne posteren smertepsykologi. Og her nede har vi smertens fysiologi. Og det pasientene begynner å snakke om når de ser denne her, det er dette orkestret som spiller. Og de begynner også å snakke om disse røde djevlene her sånn. Ja, vi ser også da disse personene her. Da ser man da forskjellige atferdsendringer på grunn av smerte. Men grunnen til at vi har tegnet da disse røde personene på forskjellige deler av kroppen her, det er jo for at pasienten skal kjenne igjen da sitt smerteområde. Så tror kanskje pasienten at dette her er smerteimpulser, men det er det ikke. Dette er bare nerveimpulser fra nosiseptive celler. Og disse nerveimpulsene fra de nosiseptive nervecellene, de går da inn i ryggmargens bakhorn, og så går de videre da i nye nervebaner opp til hjernen. Og da har man nerveimpulser som kan gå veldig raskt, og de aktiveres da når man for eksempel brenner seg på en åndsplate, slik at man raskt kan ta bort handa for å unngå økt vevskade. Så har man også nerveimpulser som går i det vi kaller disse C-fiberne, og det er det som mange da opplever som molende verk som går inn i marg og ben. Om da denne molende verken ikke forsvinner, så aktiverer det tanker og følelser rundt problematikken. Og da begynner dette orkestret å spille smertetoner. Og dette her er jo det som vi også da kaller katastrofetanker, altså at man da begynner å elte forskjellige tanker og følelser rundt smerte. Det kan sette i gang hele det endokrine systemet, eller HPA-aksen, slik at man da får økt produksjon av kortisol. Så dette er da en binyre her sånn. Så det betyr at du har økt sympatikuspåslag. Det kan føre til svingninger i blodsukkernivå, slik at du går opp i vekt. Det kan føre til humørsvingninger, og det kan også etter hvert føre til at man blir nedstemt og leise, og til og med deprimert. Det som er mest vanskelig å forstå, det er at vi ikke har smertereseptorer, men vi har nosiseptorer. Og vi har nosiseptorer for mekanisk trykk og drag, vi har nosiseptorer for varme og kulde, og vi har nosiseptorer for kjemiske reaksjoner. Men da er det altså et trykk og drag som kan være vevskadelig, eller som vi sier, som gir et noxious stimuli. Og når det gjelder disse for temperatur, så er det altså en varme som igjen da kan være skadelig og til fare for vår overlevelse. Eller en kulde som kan være farlig da, og for vår overlevelse. For å forklare dette her på en kanskje litt mer pedagogisk måte, så gjør jeg dette her med mine pasienter. Jeg tar opp skjorta sånn, og så ber jeg pasienten stryke seg litt forsiktig her sånn på armen. Og da spør jeg, hva kjenner du nå? Ja, da kjenner du at du stryker deg på armen. Og da har du aktivert det vi kaller lavterskel mekanoreseptorer. Det betyr at det skal veldig lite til for å aktivere disse her. Så når jeg stryker meg, så går det impulser da inn til min ryggmarg og videre opp til hjernen, og så kjenner jeg da at jeg stryker meg. Så nå har jeg altså aktivert lavterskel mekanoreseptorer. Og så setter jeg tommeren hardt ned i armen sånn som det er. Og da kjenner jeg først et trykk, og så kjenner jeg at det blir ubehagelig, og så får jeg vondt. Og nå har jeg aktivert en helt ny gruppe nerveceller her. De heter nosiseptorer, og de har høye terskler. Det betyr at det må et visst stimuli til for at de nå skal senke sine terskler, og sende da nerveimpulser inn til min ryggmarg og videre opp til hjernen. Om jeg nå tolker denne situasjonen som farlig, så vil jeg oppleve smerte. Og det gjør jeg jo, for at jeg vet jo det at om jeg bare klemmer ned her enda hardere og hardere, så kommer jeg til å skade meg, og derfor så slutter jeg å gjøre det. Så dette nosiseptive systemet er helt avgjørende for vår overlevelse.
Men dette er altså da ikke smertereseptorer, og de sender heller ikke smerteimpulser. De sender bare nerveimpulser, og det er hjernen da som kan tolke dette som et faresignal og som en smerteopplevelse. For mange som har smerte, og kanskje langvarig smerte, så blir nervesystemet overfølsomt eller sensitivisert. For disse reseptorene er nemlig plastiske, de kan altså endre sine terskler. Så problemet for mange pasienter det er at man bare stryker sånn, som dette her, så får man vondt. Det betyr at terskelnivået på disse nosiseptorene har blitt senket da, både i perifert, her ute i huden, men også i ryggmargens bakhold. Og det har også skjedd endringer kanskje rundt tanker og følelser, sånn at man da også da har blitt mer overfølsom.